Grimstadvatnet. Og vi har skøytedag i dag. Jeg har fått låne skøytene, så vi får hilse på Kjetil. Kan du vise et triks? Dette trikset heter Sufh. Altså pinnen gir rett. Ja, du kan godt bytte. Du kan bare pinne. Har du lyst til at du er? Ja. Ja. Men, Først svinger da! Oh,